Jeg tror vi bare starter opp. Starter med utbyggingsselskapet, og da det styreleder Endre Agnås og daglig leder Nils Svensøy, som skal dra den seansen, og så har dere fått kopi av de foilene som de kommer til å vise deg. Så vær så god. Ja, nå begynner jeg. Og så da kommenterer jeg for å lage utsettskap. Vi har en innholdsliste som vi sikkert har gjennom. Sette på et par mål, ingrediens i 2012, smektetal, veien videre, og det vi mener er forventninger til å lykkes, og hvorfor vi skal ha et selskap, og det skal være planlagt, og så vi kan si noe om herdagsdato. Det er jo dere som eier det 100%, og selskapet har jo en historie fra 1997, og vært med og utviklet rimelig mye. 200 dekker næringsomter, stått for utbygging av 15 000 kvadratmeter næringsbygg. Det er jo historisk bygge og utveiering har vært fokus. Og mens i det siste så har vi da gått videre med å kjøpe tomteområder og forvalte de. Her av Stato så har vi da Finstavagen, Gjærskog, Holmå og Blikstrup på Vedgangen. Så formålet da, enda mer utstyr av dere, det er jo at hvis hensikten er å tilrettelegge og utvikle nye arbeidsplasser i kommunen. BNL sier det at 92% av all virksomhet i Norge som er landbasert krever eiendom eller anlegg, tomt eller kvarier. Det er starten på enhver virksomhet, så å si, å ha en eiendom som du kan bruke virksomhet ifra. I tillegg til det, å gjøre den første oppgave, så skal vi da bidra til å profilere og markedsføre kommunen som et sted som det er interessant å drive. Og for å klare det formålet, så må vi eierverdige tomteområder som da er regulert på næringsformål, eller som da reguleres til det, klare å utvikle de på videresalg og leie. Og historisk, forestå bygging av nærbygg og utleie salg, det har vi gjort hele tiden. Vi har gjort det på basis som ikke er kapitalistisk. I det hele tatt, det har vært et nysynsspill, og det har lykkes utrolig bra historisk sett med at vi ikke har avtak på leidagere. Nå har vi da gått inn i en ny fase, som den nederste kommer til deg, og erverde tomter. Og da kommer det mer kompetanse inn, det kreves mer kompetanse for å utvikle de, og risikoen øker betraktelig. Så resultatmessig så har vi da hatt en smell på grunn av at vi gikk det skrittet, men samtidig så har det da økt takten på å få til ting. I 2012 så skjedde det her som den stod i endelsen, og det var å få etablert telemarkedet. Det er jo samspill med næringsutvikling i kommunen. Det er ikke bare utviklingsselskapet. Det at de som kommer til kommunen får møte noe og får respons på hva kan de bidra med. Det tror jeg er nøkkelsuksessen til at vi er klar til å lande et så stort prosjekt. Her var vi heldig i den situasjonen at det lå et anlegg allerede. Så vi slapp byggeprosessen. Det er klart at det var også med for å bidra at det her landet. Men at utviklingsselskapet har en daglig leder som er aktiv, og at næringskonsumenten i kommunen er aktiv, der må jeg si at kommunen har forsaklig å klare oss. Satse på det, tørre å satse på det, selv om det ikke er en kommunepålagt oppgave, så kommer det til å gi ringer
En ting det at vi forventer at prosjektet i seg selv kan gi 30-50 arbeidsplasser. Det andre jo at det inngriper sikrer både handel og servicenæringen. Den eksisterende næringen som vi har, får større omsetningsmuligheter uten tvil. Og det har jo historien også til utbyggingsselskapet vært med statligste. På grunn av 2011, som var et dårlig resultat, utifra at man så at tomteverdien og utviklingen der ikke hadde gått som forventet, så skjedde selskapet med lav egenkapital. I 2011, så var det fra høsten, eller desember, økt med 2 millioner kroner i egenkapital. Det samme ønsker vi i styret nå å påpeke i noe styrke egenkapitalen. Så det ble altså da vedtatt i høst, og de 2 millionene kom inn. Så 4 millioner er kommet inn de to siste årene fra styrke egenkapitalen. Har vi resultatene, så tar jeg og konsentrerer meg på 2012, for det 6,4 millioner i omsetning. Her det leieinntekter og noe salg og tomter. Leieinntektene gir ikke bidrag. De må du se mot det som står som avstillinger og finansposter. I alt vesentlig så da de spist opp. Selskapet bør på sikt få en margin der. Nå det jo sånn, vi sitter med lange kontrakter, så det ikke noe som kan skje med en gang. Kontraktene håper jo vi at fortsetter, og at vi ikke får noe tap på. For det sier jo at da vi jo virkelig der, da produserer vi, da bønder vi noe, da skaper vi arbeidsplasser. Men de nye som etablerer, der må vi prøve å tilpasse oss og få en verdi. Det vi fullstendig klarer vi. Når du ser på driftskostnader, så vi på 1,7 nesten, 20-tall, og det lå på det samme området i 2011. Det faste kostnader i alt vesentlighet. Og det det at vi har en daglig leder i 80% stilling, at det responderes og tas tak så fort vi får en henvendelse. Og det et menneske som møter deg, som engasjert med en gang. Det en kostnad som fast, som jeg ser her, på det nivå som dette selskapet jobber. Så kan man sikkert diskutere det, og velge om man skal gå ned på lave nivå. Men jeg anbefaler ikke det, så vi ønsker at det skal fortsette på samme nivå. Avstillingene, de i utgangspunktet, de kan sammenligne med det. Selskapene betaler mer lån på sine, altså det ligger i vår husleie. Så driftsresultatet positivt med 1,8. Vi har finansposter på 3,2. I utgangspunktet så det da nesten bare renter til eksisterende utleiemasse. Men for det siste året da, så har det kommet et tomtearbeid som vi ikke har nok enighet av, og da låner vi også på tomtekjøpet. Det spesielt fra et eiendomsselskap, utifra et privat katalytisk syn, men for kommunene så det en modell som fungerer, og som flere kommuner kjører på. Så sånn sett så vi i en ny posisjon. Så har vi noen tall, det nedstillinger og avsetninger. Det som da drottet veldig i 2011, det regner at dere har fått nok informasjon om. Men vi hadde også en nedstilling, en fordring i 2011 på 1 million. Den har vi fått reversert. Fått budsjett av revisor. Vi sitter med et endelig regnskap ennå, men det så å si ferdig. Det blir ikke mye forandring på det som vi ser her, og det som kommer ferdig. Den posten helt sikker. Salget har faktisk skjedd, så vi regner penger kommer inn nå i første kvartal 2013. Det gir oss et negativt resultat
og 390.000. Vi hadde et budsjett som lå i pluss, og vi lå også på siste estimat fram til november, pluss. Men så hadde vi et tomtesalg her på Blikksrud, som vi måtte sette i vent, fordi den kunden hadde, altså, så å si 100% av utviklingen falt opp med en konkurs. Det var Oslo Vei som gikk konkurs. Det var faktisk et kommunalt selskap. Så det sier noe om risiko. Vi håper han kommer på veina og har fått litt tid på seg, men vi tør ikke å si om vi klarer å få det enda. Balanse. Her er det viktig å se på de nederste tallene. Sum eiendeler. 54 millioner hadde vi i utgangen av 2011. Ved 2012 så er det 85 millioner. Det er en god økning, og du ser at bygninger, den ligger på 70 millioner nå, og han lå på 40. Så det er 30 millioner som er kommet inn dit, og det er kjøpet av Tinkfabrikken. Ser vi på egenkapital på gjeldssida, på høyre side der, så ser dere at langsiktig gjeld, den nederste posten, er nå oppe i 78 millioner. Det er langsiktig gjeld var da på 48 år før. Og det er da 30 millioner. Så hele det kjøpet på Tinkfabrikken, på 30 millioner, de er finansiert med langsiktig gjeld. Det tror jeg også er det er for Høyland. Kunne skjedd. Helt fantastisk. For normalt, at det som skjedde i 2012, det var at banka fikk mye strengere krav i forhold til å låne ut sin næringseiendom. De beste selskapene i Norge, de kunne låne opp til 80% av en brutto kjøpesum. I løpet av høsten, fra august til desember, så måtte du ha 40% egenkapital. Maks låne 60%. Så det at du fikk landa den der, det er ganske utrolig. Jeg tror ikke den banken hadde gjort det da. Veien videre. Dette selskapet, det må ha vært på samarbeid med kommunen. Vi skal være på underlig det som kommunen står for. Så lenge dere ønsker at det skal være en næringsvennlig kommune, så er det her et verktøy som kan hjelpe kommunen. Men jeg må si at det er utrolig viktig at kommunen har en aktiv næringslivskonsulent også. Veldig viktig for dette selskapet. Det er en samarbeid som er måttet inn her. Selvfølgelig så er de kundene som har et forhold, historisk sett, de er gode aktører. Uten tvil. Og i tillegg da til å utvikle det her, så må vi være aktive, altså det selskapet sin oppgave, det vi har en ansatt. Hvis den da klarer å få et godt kontaktnett og være aktiv i bygda, så kjenner det som skjer, så er det veldig greit. Helt klart være ute blant næringslivet og bedriftsledere. Og så er det litt med markedsføring. Der må det også skjerpes til. Det er vel på vei til, på en måte. I tillegg til det å ha et formål og en ledelse som klarer å gjennomføre nå, så er det veldig viktig nå for selskapet å fortsatt ha tilgang til arealer.
Det skjer ved at dere tenker igjennom godt i forhold til arealplan, og vurderer hvor næringseiendom skal utvikles, og at dere med på å regulere. Det ligger alle muligheter for å få til det bra. Så det opp til selskapet å markedsføre det, og klare å lande salg. Det ganske mange henvendelser hele tiden. Vi kan si det sånn at de som skjer lokalt her på Øyvangen, de fra eksisterende næringsliv i Øyvangen og Sørover. De prøver å søke seg. Men de nye, de som kommer utenfor, det Ersfold-området. Så situasjonen blir det, så mener vi at vi har nok salgbare tomter på Øyvangen. Men Ersfold, så det veldig viktig at vi kommer til et sted til. På Finstadhaga ser ut som det mest utsolgt. Nå har vi et stort salg på gang i januar, februar, på 7 mål, og enda et godt. Så der det 4-5 igjen, hvis alt landes sånn som vi ser det nå. I tillegg til at dere regulerer inn areal, og at det finnes politisk vilje til å satse på det, og beholde den næringslivskonsulenten, som jeg sa, så det tilgang til finansiering. Det nøkkel for å kunne være der i eiendomsmarkedet. Vi må ha tilstrekkelig styrke til hva jeg ser i saken i markedet. Og det vil si egenkapital. Vi på vei med nye kontrakter til å øke inntjening. Vi på vei med den siste emisjonen der vi godkjente i forhold til egenkapital. Så styrer det, så vil jeg fortsatt si at jeg ønsker mer egenkapital for å kunne være sterkere. Men jeg tror at det jobbes veldig godt med de kjøper som vi har bedt om. Så er vi heldige, så er vi i mål med et større areal i løpet av første halvår. Dette veldig viktig i forhold til det neste punktet. Og det det at skal vi ha mulighet til å bygge videre, så må vi låne fra banka. Og har ikke vi nok egenkapital, så får vi dårlige betingelser. Så det at de klarte å kjøpe ting på fabrikken og låne den fullt ut, det tror jeg ikke mulig i dag. Det Basel 3, som bare skjerper kapitalkravene på banka, og dekning av hvordan skal banka tjene penger fremover. Nå det sånn at skal de låne ut 100 millioner, så må de ha 100 millioner i egenkapital. Skal de låne ut til boligformat 100 millioner, så trenger de bare ha 30 millioner i egenkapital. Da sier seg selv, de ønsker å dra utleie og utlån over mot bolig. Bolig også sikrere, mye mindre risiko. Så det som da skjer, det at banka må ha høyere margin på utlånene sine. De blir altså dyrere. Da klarer de å begrense utlånesveksten, samtidig som de tar igjen på risiko. Og så priser de opp imot motpart. Og det vi, utviklingsselskapet og eier kommune, som da motpart 1. Så det veldig viktig at de ser motpart 2. Den skal ta det de husleier inn. Tror de på den. Men det blir mer og mer viktig at eier også tilrettelig og til å stole på. Det Oslo kommune gjorde i Oslo her. De sparte sikkert noen kroner ved å slå over konkurs der og da. Men det kommer til å koste all satsing i Oslo kommune mange år fremover i forhold til finansiering. De må betale hver dag på rentetid. Det at jeg tør å se det,
at selskapet trenger backup, det viktig. Nå området, Kjellingmo, der det strategi 150 dekar. Det det vi ser på som det mest strategiske, det viktige å sikre at vi kan få tilgang til. Det innfallsporten til Erskogøya kommune. Og det der vi får alle forskjeller inn i Erskogområdet. Der det på en måte nå litt lettere å tenke langsiktig i forhold til reguleringskrav, kanskje. Det har sikkert diskuteret nok i dag. Men det viktig å tenke fremover der, og få til gode reguleringer. Vi har som sagt igjen Finnslaget. 12, sånn som det ligger igjen nå. På Bliksrud så det igjen 50 dekar. Så det i arealplanen tatt inn et område nordover, som på 130 dekar. Det må reguleres. Og det håper vi for å vite gjør, men det, prioriteten her, det må være sånn som det står i øverst her. Jeg skal si noe om Kjellmo også, det at det mye mer fleksibelt i forhold til størrelse. For nå det begrensninger hva vi kan få til på de områdene som igjen, faktisk. Og som du ser i forhold til Bliksrud, så det en god del ting i forhold til grunnforhold og sånne ting som man ser fra enda nærmere før vi sier at det ønskelig å kjøpe noe mer i hvert fall. Og tror jeg det var det som jeg hadde å si. Så det noen spørsmål, så da har vi det. Så
det, hva, hva gjør man da? Hvilke alternativer har man? Og man kan fortsette som i dag, og være avhengig av eier, utrykk kapital. Så kan man avvikle det. Det er jo fullt mulig det. Overføre, overføre forpliktelser til eier, for eksempel. Men jeg synes jo det tredje alternativet er mer interessant, og det er jo, jeg synes utviklingsselskapet framstår veldig defensivt. Jeg synes vi skal ha et utviklingsselskap som er mye mer offensivt. Går mye hardere ut, vi har blitt brukt ord som bidrar til, legger til rette. Altså det, det er liksom defensivt. Vi vil ha litt mer smelt. Synes mer, være en mye mer sentral aktør i forhold til næringslivskonsulenten til Ørsko, eller til Paretten og Ørsko og Høgland utvikling. Altså det er, det blir for tamt, synes jeg. Jeg vet jo at det sitter en damer i styret som jo har tanker, visjoner. Så hvis, hvis man skal, hvis jeg skulle foreslå noe, så synes jeg at selskapet skal få det i oppdrag, og jeg er faktisk villig til å sende meg noen penger. Til at man utarbeider en helt ny visjon for selskapet som, som går litt utover bare det å komme med tomter, komme med ferdigbygg, at man tenker en helhet, ikke bare kommune som nærings, for næringsliv, men for et sted å bo, reisliv, at man, man har en sånn helhetlig overbygging på utviklingsselskapet, man gjerne være instrumenter for det, eventuelt så trenger vi et annet instrument. Ja. Jeg kan kommentere det at du på hvert fall sender noen penger. Det er jo helt enig med det jeg måtte ønske. Men vi snakker om en 1,5% på under 1%. Det er ikke seriøst i forhold til vanlige forretningsmessige prinsipper i det hele tatt. Men en kommune med en god kreditverdighet, som aldri slår noen konkurs, da kan man bedrytte dette arbeidet som det er i dag, men det er helt til meg at jeg ønsker å bli tøffere. Så tror jeg du går veldig langt, for jeg tror du må ha kapital, og du må fokusere. Du snakker om en diversifisering som jeg tror er veldig tøff, og som da er da prøver jeg om å ha et engasjement som på en måte ikke er vanlig at en drift klarer. Da må du ha en firma som har det engasjementet. Men jeg ser igjen at dere diskuterer den ideen å gå videre med det. For det er akkurat det beste alternativet, som du mente, i forhold til de to andre. Sundby. Jo, før jeg kan sitte her nede, kanskje. Takk for en veldig tydelig og ryddig framstilling. Jeg setter veldig pris på det. Og litt i, for å følge opp kanskje innledningen din fra Solbakken, og litt det svaret du ga. Hvor tydelig er eieren i forhold til forventningene til selskapet? Hvor godt, eller hvor lett er det å styre i forhold til de signalene som kommer fra eier i dag? Og hvis de signalene ikke er gode nok, hvordan kan eier være med å diskutere og eventuelt se på visjonen og formål på nytt og på en annen måte for å skal si, være den nødvendige ryggen som styret trenger å ha for å bli tydeligere? Altså, det går veldig på kapital. Det har jeg sagt opp om. Så det andre, må jeg si at kommunen har vært mye mer tydelig enn det jeg trodde. Fordi jeg har tatt tak i visjonen. Det har vært det som behandlingsutvalg på nye områder. Så prioriteringslista som vi har tatt opp, ja, den har kommunen vært positiv på. Absolutt. Samarbeidet med næringslivskonsulenten, det er veldig bra. Så er det helt i forhold til å være aktiv, så er det noen begrensninger i forhold til hvor mye vi kan si. Og der kunne vi
som dere er pålagt å løse, og som må være første prioritet. Og det med økonomi for dere, når dere står og velger mellom en skole, hvor lang tid skal det gå før vi klarer å bygge den, det er jo det at økonomien er tøff, og at det er mange forhold som dere legger først, og at vi kommer litt tilbake, ikke sant? Det tror jeg på, altså. Vi har ikke tørt å ha den diskusjonen om visjon, og det har vært med til studiet. Helt riktig, og hadde vært et firma som jeg skulle drive, så hadde vi hatt den klare. Men det er altså veldig tøft. Og så er jo det spørsmålet her, i forhold til bildet denne utviklingen er kommet på seg selv. Det er egentlig det store spørsmålet for denne kommunen. Bildet det private næringslivet tatt disse løftene, tørt å gjøre dette her, eller er det utviklingsselskapet og kommunesøret? Er med på å skape utviklingen. Hadde gjerne sett at det hadde vært som du sa, men jeg har vanskelig til å tro det, utifra tantepriser og masse annet, og det som er tøft i den saken her, det er folk til reguleringer. Boligregulering, det er på en måte et enklere spill, men næringsregulering, det er det veldig få private aktører som klarer å gjennomføre. Ja, der er det en få gode historier. Ja. Nesby? Du sier, og det legger dere jo frem også, at dere har en del aktiviteter, og noe av det er å omtale kommunen som et positivt sted å etablere seg på hjemmesiden. I hvilken grad går dere proaktivt ut og snakker med noen som dere, som kunne være ordentlig for oss å få hit? Det jeg oppfatter at du... Jeg synes jo at visjonen godt kunne gjøres til å si noe mer om det, at man ikke bare skal sitte med lua handa og ta de som er innom hjemmesiden og ser det som attraktivt, men at vi faktisk går ut og prøver å få noen hit. Og det bør jo være mulig å gjøre noe, altså hvis kommunestyret da vil tenke seg å gå den veien, så burde det jo være noe mulig å gjøre noe med den visjonen uten å styrke egenkapital i selskapet. Altså, det bør jo være mulig å være litt mer spennstig i visjonen. Det må ikke være betinget av at vi styrker egenkapital, eller? Jeg har oppfattet det litt sånn. Nei, det er helt klart at det er betinget av styrkeinkapital. Det er ikke nok ressurser. Vi har ikke forsvarlig langt før på å prøve å dra til oss. Ja, vi sier pluss til miljøen til et eller annet, da. Eller den typen av ren og type service. Ikke, jeg tror at det løpet er så langt at det er ikke nok penger å klare å drifte og hende det på en seriøs måte. Vi kunne klare det kanskje i 2 år. Og så hvis vi da ikke ligger inne på tomtesalg, som har generert bidrag, så sitter vi der og må løse liksom de likviditetsproblemer og i forhold til aksjer og eierskap, og at det driver noe på lovlig måte. Og det var i høsten preget, rett og slett. Mange forhandlingsmøter på banka for å skjønne hvilken situasjon selskapet går. Så jeg har ikke det synet, men det er greit. Jeg tar det av mot dem, og det er flere som ønsker det. Men da vil jeg ha en lengre plan hvis jeg skulle gått for det. Det er 2 år på å prøve å forandre seg en type næring eller et eller annet. De er for kort, som jeg ser det. Da må man ha et utrolig lykkelig menneske. Uten forklaringen som det er, minst. For det er ikke tøffe. Det er ikke mange som har fått ut det av det. Er det utifra en vurdering av at det er en person som må lønnes, altså at den daglige lederstillingen som er der i dag ikke har kapasitet til å gjøre den type oppfølging, er det det du sier? Ja, det går på det. Så går det på det at vi må ha noe bidrag til at vi vet at den samme personen er der om 3 år. Og da er det viktig å få inn de salgene på tomtene som kommer da. Det kan ikke være en veldig kvart år der. Da kommer vi i identitetsproblemet.
måter. Så... Så det andre er det, bare for å ta et eksempel da, som jeg kjenner veldig godt. Det er ta da tidssalget. Vi startet i februar. Gutten har vært der før, har signert med utbyggingsselskapet, dinlig indre, og trekker seg 5/12. Mange år siden. Kommer igjen. Vi kjører forhandlinger helt frem til september. Altså det er lange løp, og midt på natta så sa vi nei, nå blir vi ikke behandlet. Da stikker han ut av det forhandlingsrommet, tar en telefon til en her i kommunen, kommer inn og sier til meg, jeg kjøper det. Altså det er snakk om flere måneder, og det er gjennom sommeren. Det er ikke noe ferie, det er ikke noe stopp i sånne ganger. Det er lang løp. Og det tror jeg det er mange for å klare å få disse her i mål. Det er ikke første gang du viser og så trygge etterhold og signer en kontrakt. Så du må ha fokus på det. Skulle du da også kjøre de der løpene som du har snakket om, og se på deg, det tror jeg har vært prøvd på noen. Og de ser at ja, det er lang løp. Virkelig lang løp. Og husk på det, han kom hit, han visste hva det var. De fleste skal gå ut, så er det veldig mye informasjon før du kommer hit i det. Det er ikke mange som er på lærerskolen. Utenfor. Ja, man føler på at det er en mulig spørsmål. Hvis vi tenker oss på et femårsplan, da, hvor mye kapital og hvor mye ressurser er det vi snakker om? Jeg tenker litt sånn nå at det ser ut som bare blir verre og verre press i Oslo-området og så videre. Og det betyr blant annet at vi kan nytte opp til å være kontrollet på en del ting som var veldig utenkelig før. Og da blir det sånn, er det noe som vi bør skygge unna, eller er det på noen måte sånn at vi burde prøve å tenke med om at vi har vært fra oss ikke alt, eller ikke? Ja, som sagt, det hadde vært mer ønskelig å være mer offensiv og kunne merkelig en mye sterkere strategi. Det er elementet til å kaste av på dagen. Det er det som er det faktisk hoppet fra en strategi til en annen. Det er noe lykkesikkert etter det, etter et halvt år, og så går vi over på lykken. Vi må da legge det så høyt når vi tråkker det. Det er min oppfattning. Det er derfor jeg sier liksom på Tøvnorsland og spør liksom hva er den rammen da trenger for å kunne kjøre den. Det som nå er lagt inn med den databasen, det er å få solgt de tankene fordi vi bidrar med en gang. Det er det som er viktig. Og det bidrar da styrke til regjeringen hele tiden. Og så... Og vi tar, jeg ser det vanskelig å gå veldig langt ut i det. Vi bør ikke gå lenger enn det faktisk kjeller. Så kan vi finne ut hvor mye penger jeg har brukt på det. Køste mye av det. Det er kjøpsatsing. Og vi har ting, det var på grunn av SIVA, altså statlig finansiering, som vi fikk til det. Pluss kommunale banken, som nå har et helt annet skjema. Det kan forandre seg. Det kan komme nye tiltak. Og det må man ha valgt på. Skal vi se forandringen. Helt igjen. Men det er veldig spennende det du sier, men det som virkelig betyr å være, det er jo blommapyssing og det er boligutvikling. Og det å skje i Oslo og bolig. Ja, de store toveisbordene kommer og boligen kommer. Ja, da hadde vi ikke flere, men vi har notert innspillet, og så får vi se hva vi konkluderer med litt senere. Takk skal dere ha.